Velkommen til KTV-nyhetene. Mitt navn er Charlene Vedvik Homme. Kjevik Lufthavn har hatt en inntektssvikt på over 1,5 million kroner i april, sammenlignet med samme måned i fjor. Det kom uventet at askeskyen skulle få så store følger for flyplassen på Sørlandet. Hvem er det dette går mest utover her på Kjevik, i forhold til de som arbeider? Ja, det er jo første rekke disse som har hatt med handling av fly, og de som har jobb innenfor salg og tjenester til de reisende innenfor terminalen. Konsekvensene for oss det er når flyene stopper opp og går, at bedriftene ikke får av gårde godset sitt, og da stopper alt opp for oss. Så da ble vi permittert. Og vi har hatt et betydelig omsetningstap hver eneste dag som luftrommet har vært stengt. I utgangspunktet berører det seg til mellom 300 og 350 000 per dag. Og så er det jo mulig noen senvirkninger, det vil si at vi må påregne at trafikken tar seg sakte men sikkert opp og litt bak det som er normal situasjon. Bystyret i Kristiansand ønsker utredning av forslaget om at de som bor nær bomstasjoner skal få fritak fra bompenger. Fritaket skal eventuelt gjelde de som daglig må passere bomstasjonene for å komme seg til skole, barnehage eller servicefunksjoner. Nå begynner jobben, og det er nå jobben skal gjøres, og nå må en finne ut hvilke bydeler og hvilke personer dette her angår, som kommer veldig skjevt ut. Vi vet ifra før at undersøkelser viser at det er aktive barnefamilier, stort sett, som får det veldig vanskelig med den ekstra beskatningen som ligger i bompengene. Det er positivt, det er kanskje det jeg har begynt å tenke på faktisk den bommerten jeg har gjort. Kåre Willoch gikk tilbake på en mening for noen år tilbake, som også ble omgjort. Så det er jo ikke farlig å feile, bare en kan innrømme det og si at ok, vi tok feil, vi kan begynne på nytt. Så enkelt er det. Er du overrasket over mottakelsene du fikk? Nei, i grunn ikke overrasket, fordi at gjennom et langt politisk liv så har jeg lært meg hvordan du skal få flertall for forslagene. Det er lagt ned et forbud mot grilling i skogsområder i Kristiansand fra 15. april til 15. september på grunn av ekstrem brannfare. Brannvesenet er bekymret for konsekvensene dersom noen skulle trosset forbudet. Når det er tørt, så er det alltid høy brannfare. Det er ikke til å komme ifra. Og ja, sånn som situasjonen er på Sørlandet nå i mai, så har vi en situasjon hvor vi har for tida litt vind, og det er ekstremt tørt. Så nå har brannsjefen gått ut og sagt at bruk av engangsgriller eller annen form for romflamme er det ikke lov til å utføre. Svabergene på Odderøya er et sikkert og populært sted å grille. Familiefar Johnny Domingo vet hva som er viktigst under grilling. Det er jo sikkerheten. Bygge opp med stein. Passe på at du har vann i nærheten. Så en kan få slokka det skulle være nå. Og ikke minst rydde opp etter seg. Det er viktig. Det er det kalde som gjør. Brann i tørt område sprer seg raskt, og selv om brannfaren er stor, finnes det andre alternativer for matlaging ute i skogsområder. Andre alternativer? Ja, det finnes jo en god gammel termos med pølser oppe. Det må jo være et godt alternativ, da får han med seg pølser, og det er i hvert fall ikke fare for brann.
Med tap i de tre siste kampene må Start vinne søndagens 16. mai-kamp mot Kongsvinger på Sør Arena. Og med full trøkk på trening har trener Knut Tørum tro på både seier og fest. Jeg håper det er mange som kommer her og er feststemte, og om de forventer tre poeng, det skjønner jeg jo godt at de gjør. For det, på en måte så gjør vi det selv også, og det sier jeg uten å liksom, vi tar ikke lett på Kongsvinger. Historien inn til denne kampen her gjør at vi må ordentlig være skjerpet og gi maksimalt, og da tror jeg det holder etter tre poeng mot Kongsvinger på søndag. Og vi kan bidra til en god både 16. og 17. mai på Sørlandet. Tre tapper av nå. Kommer du til å finne tilbake godformen dere hadde tidligere i år? Jeg må håpe at gutta er med på å finne tilbake til den, for det forrige uke ble helt svart resultatmessig. Jeg synes sånn prestasjonsmessig så var det noe å ta med seg fra de to siste kampene. Rent som mentalt så synes jeg gutta gjorde en fantastisk jobb forrige uke med å reise seg etter de punchene de fikk underveis. Det var noen av de som satt ordentlig i sikringsboksen. I kampen mot Brann 11. april ble Geir Ludvig Fevang skadet, og siden har det gått tungt for Start med kun én seier på de siste seks kampene. Men nå er Fevang tilbake og klar for kamp. Det kjennes bra ut. Først og fremst beina er fint, og pusten er også bra, så det virker bra. Du kjenner ikke noe til strekken som satt ut? Nei, det gjør jeg ikke. Start med og uten Fevang har vært to forskjellige lag. Som en av lagets viktigste spillere er kapteinen klar på at nivået må heves. Jeg håper i hvert fall vi kan heve oss fra det vi har gjort de siste ukene, så hvis jeg kan være med og bidra med det, så mer enn gjerne. Det er min jobb. Bør det bli tre poeng? Ja, det bør bli tre poeng, ja. Vi er ved veis ende. Dette var KTV Nyhetene, men følg med videre for å få med deg Sørlandsfrokost. På gjensyn.